det har vært et arrangement der vi har hatt fokus på innovasjon og næringsutvikling for små og innovative bedrifter innenfor sektoren energi. Og hvor de store energiselskapene, vi, Statkraft, Trønder Energi, Statoil med flere, har fortalt om de utfordringene og mulighetene vi har i det nye energisystemet. Og så har de her mindre innovative selskapene hatt korte pitcher der de har fortalt oss hva de er gode på. Vi har jobbet med Open Innovation, som vi kaller det, som handler om å åpne opp for andre leverandører og trekke med kundene i innovasjonsprosessen. Og det har vi jobbet med, og det er en måte vi har jobbet på i mange år. Så det her er egentlig en helt naturlig videreføring av det. Og så er vi etter hvert veldig sentrale også i Trondheim og i sørdelen av fylket, og derfor å ha en aktiv rolle i Trondheim knyttet til det er også viktig for oss. Det er næringsforeninger i Trondheimsregionen og Fagråd Energi som er arrangør for denne samlingen. Og så har vi et prosjekt som heter For Ut-prosjektet, som er et initiativ som ble startet for noen år tilbake for å hjelpe disse selskapene ut i den store verden. Så de har vært med å hjelpe oss å tilrettelegge selv. Det er masse inntrykk. Det har vært voldsomt med informasjon. Vi har hatt sikkert noen av 20 foredrag med kort sekvens. Men det viser at det finnes masse kompetanse ute her som vi i NTE vil kunne dra nytte av og bruke inn i de løsningene vi har i forhold til det nye energisystemet. Det er selskapet her som du har lest om, men veldig få av dem hadde kunnskap om, og det har jeg snakket med andre også i bransjen om, og vi sitter med et inntrykk av at du verden hvor mye god kompetanse som sitter her, som vi må bli flinkere til å benytte. Det er klart, mye av foredragene som de små har laget, de har de laget før vi tydeliggjorde hvilke utfordringer vi har, så det å treffe 100%, det kan være vanskelig, men jeg synes veldig mange traff veldig godt på de utfordringene som vi har, og levert veldig godt i forhold til det da. Og så er det jo noe med å stå der og skal prestere på 5 minutter, det er ganske krevende. NTE har jo en aktiv rolle i næringsforeningen, jeg sitter som leder i Fagråd Energi. Og det her er ting som vi vil følge opp i etterkant av det her nå. Så har vi åpnet opp for at de her mindre selskapene kan møte oss. Så kan vi sette oss ned i fri og ro og se på om det de har å tilby kan være med å hjelpe oss. Det er en del av de mindre selskapene her som har teknologi og kompetanse som helt klart kan være en del av de løsningene vi vil levere og fronte fremover. Det var veldig mange som hadde fokus på analyse og behandling av big data. Det er et område som er veldig sentralt for oss. Det er veldig mye knyttet til analyse og overvåking av nett. Veldig mange har fokus på energieffektivisering, som er området vi jobber med. Så absolutt, her kan det være samarbeidskonstellasjoner fremover som kan bli spillet. For det første så har vi veldig mye kunder i Trondheim. Vi har jo bygd ut halve byen med fiberbasert bredbånd og lever alt i boks. Så vi har veldig mye kunder her. Det andre er at nærhet, universitet og høyskolemiljø i byen her er viktig for oss i forhold til rekruttering. Vi har masse samarbeid med NTNU og SINTEF, og det å være en del av det miljøet er viktig for oss. Og de her mindre, små selskapene, det er jo i stor grad spin-off eller oppstartselskaper som kommer ut fra de miljøene. Så der må vi være. Det var veldig mange korte foredrag. Vi har vel 16 mindre selskaper som hadde mellom 5 og 10 minutter hver for å kjøre sin presentasjon. Det er veldig viktig for det at da må du tenke gjennom, hva er budskapet ditt? Og det å selge seg selv er ekstremt viktig for de her mindre selskapene. Så der var det noen som var fryktelig god. Og hun som var aller, aller best, hun gikk i andre klasse på videregående skole på Torasår. Fantastisk flink jente som garantert vi kommer til å se mer av fremover. Navnet på foredraget mitt i dag var å digitalisere en dinosaur. Og dinosauren i den sammenheng, det er vi aktørene som er i kraftbransjen, som har vært her i 100 år. Vi utfordres, vi får en endring i energisystemet, som gjør at vi utfordres av mange lettbeinte selskaper.
Og dinosauren må få opp farten hvis den skal henge med og ikke dø ut.